Velkommen til tematesten. I dag skal vi prøve å se noe ingen mennesker har sett før. Vi har nemlig fått tak i en svært sjelden og meget verdifull krystallkule. Og med den prøver Brutus i dette øyeblikk å se inn i fremtiden. Og hva ser du, Brutus? Oi, jeg ser en rar mann med lang nese. Og han ser på meg. Oi, da ble han mye større. Og nå ser jeg to menn. Og den har veldig rare øynbryn. Rare øynbryn? Hvem kan det være? Nå tror jeg må gå, for nå ble du veldig sint på meg. Nei, det er litt irritert kanskje, men... Nei, ikke nå, men i fremtiden. Kula har sagt det, den kommer til å knuse, og du kommer til å bli veldig sint på meg. Men hvordan skal denne kula knuse? Den er jo steinhard. Den er nok ikke det. Jo. Nei, for jeg har sett i fremtiden, ja. Fremtiden er her og der. Slutt å tøyse, Brutus. Denne kula tåler alt. Oi, også, se her nå. Brutus, den primeklom, du har jo knust den. Ja, og du ble sint, akkurat som hun sa, og... Og det var litt synd, for at med den der kunne vi spå det i fremtiden med. Ja, men knuse igjen den, jeg sa det bøffer! Ja, men jeg måtte gjøre det, hva vi forutsagt! Brutus, nå går jeg og hviler meg litt. Du kan feie opp. Og så kan vi prøve å se i glasskårene hva temafesten skal handle om neste gang. Ja, det vet jeg det. Det skal handle om rock. For da tar ikke jeg Elvis! Winter.